Ja, må stramme seilen for hver runde når slanker jeg på her. Ja, jeg sliter veldig med stolen her, stor. Sklir rundt den, og den har hatt mye større kjøredress sist. Skal vi ha Intercom nå da? Ja. Det er den som henger her. Skal dere ha med dere den, Joakim? Hvem? Den? Vi har kamera her, vi bruker dette. Ja, men det er veldig lavt. Sånn, der er bedre. Ja. Og da sier vi som svenskene, er ni redo? Tror du det? Ja. Da kjører vi da. Ikke på meg og håret kriger, og så slipper vi bitt litt av Lordisan. Ja, beina litt vekk. Ja. Overalt her et øyeblikk der. Ja, du hadde kamera med deg, du. Du følte kamera, da. Nei, nei, nei. Jeg hadde bare noe. drøpt et eller annet under den, som brant så jeg. Ja, jeg så det. Da har jeg en ørgeslange som har brennet over, ikke sånt også. Er det noe på nå, eller? Nei, det er landstern, han turte å vise. Nei, det var bare, jeg ble bare sliten av å fly og hente snø. Vi tar den inn, og så sitter jeg inn på med apparatet. Det er ikke noe særlig når du kaster på snø, og så må du stå og vente på at den smelter, ikke sant? Det er ikke noe særlig langvarig prosjekt. Så ja. Går bra? Hæ? Går bra? Ja, jeg har bare dratt inn noe i helvete så mye røyk, men det... Du har jo flyttet røyket da. Ja, det smakte svidd gummi når jeg satt og hostet borte der. Jeg vil ikke se den. Ja, vi hørte like før den skulle sette seg inn, så sa han, nå smalt det noe jævlig... Ja, vi hørte det selv. Så sa hun andre at du dreit på deg. Og så ropte vi på nebbet, da så vi bilen stod i full fyr på her. Jeg så dere at jeg prøvde å få kontakt bort her, eller var det... Nei, vi så røyken. Ja, ok. Så vi bare reiv ut slokkeapparat og... Det er bra. Jeg tror ikke dere hadde rekt å komme ut av bilen, for alle sammen hevde seg bilen for å kjøre bort. Bilen var fortsatt på vei fremover når jeg var ute, jeg vet ikke helt hvordan jeg kom ut så fort, men...